Nå kommer vi til et viktig kapittel, eller overskrift. Å løse sammensatte mekanikkoppgaver. Det er teknikker for hvordan du skal løse disse oppgavene som vi har vært gjennom nå, og lignende, av litt mer kompleks natur, som involverer den ene typen og den andre typen. Og ingenting nytt blir sagt her. Det er det jeg prøver å si i hver oppgave, men her kommer det litt mer systematisk. Så når vi skal løse større mekanikkoppgaver, så gjelder det å ha en slags strategi. Det første er å skrive ned de opplysningene du har. Hva er det du har? Og så er det å forstå oppgaven. Og det er da å tegne opp en figur. Og så er det å løse den. Og hva er det vi har til rådighet til å løse? Vel, lovene våre. Vi har Newtons lover, tre stykker, som vi bruker. Vi har bevaring av mekanisk energi. Du må vite når det er tilfellet. Og det er jo i tyngdefeltet og sånn, og fjøre, slike ting. Det brukes veldig mye, da. Og så er det bevaring av bevegelsesmengde. Den brukes når det er støt og kollisjoner. Og der er ikke energi nødvendigvis bevart, men bevegelsesmengde er bevart. Så vi må kunne fysikken godt nok til å vite hva slags prinsipp vi skal bruke, og kombinere det på rett måte. Og det er altså Newtons lover. Det er bevaring av mekanisk energi, bevaring av energi, da. Og bevegelsesmengde, bevaring av det. Så vi må vite hvordan vi skal knekke oppgaven. Hva er det prinsippet vi skal bruke for å løse den? Men før det så må vi på en måte ha tegnet opp og forstått problematikken. Forstått, først og fremst forstått selve beskrivelsen av det som fysisk skjer. Så sette opp og begynte å sette på de relevante tingene, da. Kreft, skrive ned variablene og sette på en figur, god nok figur. Med kreft, typisk. Ikke alltid, men nesten alltid. I de her mekanikkoppgavene, da. Ja, det er det som er i stedet her. Nå har jeg sagt stort sett det her, men les gjennom det sjøl også. Det her er viktig. Noen av dere kan det allerede godt nok, og slipper. Og det vil bare være gjenkjennelig. Og andre av dere vil sikkert kunne hente ting her, men det er ikke nok å lese det her, altså. Det her er en treningssak. Det har med hvor mange oppgaver du har løst. Men også, tenk hele tida, er det rett strategi jeg bruker nå? Er det rett måte jeg løser på? For eksempel, da. Det her er eksempelet her. 1511. Her har vi en litt halvvanskelig oppgave. Må se. Først er det å lese teksten og forstå den. En vannskihopper treffer starten på hoppet med farta 54 km i timen. Og slipper samtidig draget fra båten. Hoppet er et skråplan som er 4,5 meter langt og 1,5 meter høyt. Der har vi den trekanten. Se bort fra friksjon. Bestem verdien av farten øverst på hoppkanten, og farten når hopperen treffer vann igjen. Ja. Så løsningsstrategi. Tegn først en tegning med alle opplysningene på. Og her har du da starten, toppen og slutten. Her lander den. Starten sier da tegninga at startfarta er 54 km i timen. Skriv den fort om til meter per sekund. Ta med flere desimaler hvis det ikke er eksakt, sånn som det er her. Slik at hvis du har tre desimaler i kilometer i timen, ta med da, eller hvis du har tre gjeldende siffer, ta med 4 eller 5 i meter per sekund. For det der kaster du vekk nøyaktighet. Men her er allerede en forståelse. Vannskihopperen treffer starten på hoppet med farta 54 km i timen. Her ser du at i utgangspunktet har han horisontal fart her. Men den eneste måten å forstå det her på, er at han har farta på skrått oppover. Her kan han trøble med seg sjøl, men den eneste måten den her kan la seg løse på, det er at den farta som er oppgitt, er den du har ved starten i skrå retning oppover. Altså ikke den farta du har her før du kolliderer. For da er du nødt til å begynne å diskutere med deg sjøl eller med oppgaveteksten. Ja, hvordan skal den kollisjonen foregå? Er energien bevart, eller et eller annet? Så opplysningene, startopplysningene, det er etter hermetegn kollisjon, støt med hoppet er blitt gjort. Du har allerede fått fart i den retning, og det er det som er starten på oppgaven. Så der er det jo, ja, der var jo allerede en fare for å kollidere, kan du si, i logikken sin. Og da er det, vel, la oss følge her. Kan vi bruke Newtons lover? Nå skal vi gå derfra og opp dit. Ja, det kan vi.
Vi kan se at du har startfart her, og så kan vi ut og tegne på kreftet G, N, så har du altså da en effektiv akselerasjon nedover her, mens N opphever skråkomponenten av G. Så vil det være en G-komponent som reduserer farten. Og med den så kan du da rekne det fram hit, for da vil du kunne finne akselerasjonen. Så har du startfart, du har V0, du har akselerasjonen, du har lengden av planet, 4,5 meter. Da kan du finne sluttfarten, som i V i andre minus V0 i andre er like 2AS. Og da har du funnet farten her. Det er det godt an. Hva for sier han en her? Jo, han sier Newtons lov, han sjekker. Kan jeg bruke Newtons lov til å løse det her? Kan jeg bruke energibetraktninger i staden for, eller i tillegg? Energibetraktninger kan ofte brukes i staden for Newton, eller vice versa. De gir ofte det i stand til å løse. Du kan ofte løse det på begge måter. Ja. Og vi kan bruke energibetraktninger her. Det skal vi gjøre etterpå. Og det er nok sånn som at du har en startenergi, og hvis det ikke er friksjon, så vil energien her oppe være den samme. Her er det ingen potensiell energi hvis du legger nullnivå her, mens her oppe har du potensiell energi og kinetisk energi. Og du vet hvor høy potensiell energien er, fordi du kjenner høgden, MGH, og da kan du rekne ut hva farten da må være der oppe. Boka mener at det er en raskere måte, og det er det kanskje. Loven om bevaring av bevegelsesmengde, kan vi bruke det? Nei, det vil ikke hjelpe oss her. Her er ingen kollisjon. Og da snakker jeg om etter det at oss har treffet hoppet, som ikke er del av oppgaven. Så vi kunne løst den her, første delen, både med Newtons lov og med energibetraktning. Og når vi først har farten her, da, når vi følger farten her, så har vi farten og retningen, og da er det et skrått kast nedover her. Følger en parabelbane, så da løser oss med bevegelsesligningene for et skrått kast, altså i konstant x-fart og y-fart, som da er startet med en komponent oppover, og så ned igjen. Skal vi se om vi skal løse det. Løsning som er punkt 2. Vi velger energibetraktninger, siden denne fremgangsmåten er mye enklere enn punkt 1. Ja vel? Som oftest gir energibetraktninger enklere løsninger enn Newtons lov, dersom vi kan velge. Det er sikkert sant. Og da, argumentasjonen her gjenger gjennom det som jeg sa da. Vi vet at den mekaniske energien er bevart, mens skiløperen glir oppover hoppet. Så energien her er den samme som energien. Energien er bevart hele veien oppover her. Fordi det ikke er friksjon. Så da sier han at energien er lik, energien på toppen er lik energien ved start. Så setter han bare opp den vanlige. Det er fint å sette opp alle leddet her. Gjør det. MGH, selv om noen av dem er null, så starter vi med å sette opp alle sammen. MGH pluss en halv MV i andre, det er på toppen da, skal vi like MGH ved null, pluss en halv MV null i andre. Startfarta kjenner du. H0 kjenner du, den setter du til null. Sluttfarta kjenner du ikke. H kjenner du. M-en, den korter du bare bort. Så du får en enkel ligning til slutt å sette inn, og finner du at den er 14 meter i sekunde, muligens med noen decimaler. Ja, så det var svar på første del. Og så når hoppen treffer vannet etter hoppet, er høyden og den potensielle energien igjen lik null, slik den var i starten av hoppet. Loven om bevaring av mekanisk energi, sier at kinetisk energi etter hoppet er den samme som i starten av hoppet. Ok, så nå nettopp så sa jeg jo, ja, etterpå kan vi løse det med skrått kast. Og det kan du. Men det er jo enda enklere å bare se på det som å se på det med energibetraktning. Men, ja, nå ser jeg hvorfor jeg gjorde det sånn som jeg gjorde det. Det som vi hadde reknet ut, da har vi fått x-komponenten og y-komponenten av farten her nede. Så en Vx og en Vy, så kunne vi bestemt retninger til farten, og også vinkelen og sånn da, funnet lengden av farten, altså totalfarten via Pythagoras, og så funnet vinkelen. Det er det på en måte den fullstendige måten å gjøre det på. Hvis du gjør det med energibetraktning, sånn som her, så får du ikke retninger. Du får bare totalfarten. Og det nå ser jeg at det stender her også. Fordi energibetraktning forteller deg egentlig at energien er den samme hele veien. Og her er det igjen ikke noe potensiell energi, så farten må være den samme som her.
men nå er den jo en eller annen retning. Så energiløsningen gir deg farta, men den gir deg ikke retningen. Mens hvis du løser det som en skrått kast med bevegelsesligning i fritt fall, så hadde du fått retningen også. Så da må han klare å bestemme verdien av farten øverst opp hoppkanten, og farten når hoppen treffer vann igjen. Men det er litt tvetydig den der, om det er ment kun farta eller også retningen. Ja. Den skulle sikkert være spesifisert litt tydeligere hvis det kun... Ja. I alle fall, lærdommen her er at energi, i en sånn oppgave så vil energimetoden være mye raskere, men den gir ikke det retningen. Så hvis retningen er nødvendig, da må du gjøre med den andre metoden, skråttkast, der du finner komponenten i X og Y-retning og sånn. Ja. Så alt det jeg har sagt nå, det stender jo også her. Ok, i eksempelet var det ikke friksjon. Men dersom vi tenker oss en tilsvarende oppgave der også friksjonstallet var oppgitt, kan vi bruke samme framgangsmåte som i eksempel 15.4. La vi se på det. Ja. Ja, det var den avanserte metoden der du, da bruker du Newtons lov. Altså metode 1 da. Ja, det skulle jeg si. Det er også mulig å bruke energibetraktninger for å løse. Så da er ikke energien bevart, men også kan regne ut energien som er tapt, som er gått tapt via det arbeidet som friksjonen har gjort. Så kan også bruke energibetraktninger der til å komme oss opp på toppen av skråplanet. Det går helt fint. Og kanskje er det raskere. Men når vi igjen skal hoppe ned, da vil energibetraktninger kunne gi oss størrelsen av farten. Greit. Ok, så det var det eksempelet her. Et sant eksempel, hvordan han løser det. Og kluet er, oss vet hva oss, og vite hva det er oss helt tilgjengelig å bruke. Og det er Newtons love, og så er det loven om bevaring av mekanisk energi, og loven om bevaring av bevegelsesmengde. Det som ikke skrev her, som kunne gått, det er også bare bevegelsesligningene. Ofte er det nok med bare bevegelsesligningene uten å involvere Newton eller energi. Ja. Det er det loven oss har, det er det oss kan slå i bordet med, og løse ting utifra. Så er det da viktig, som alltid med denne figuren. Forstå oppgaver, tegne opp. Det er ikke så lett å forstå oppgaver nødvendigvis, men det er det du må gjøre. Du er nødt til å forstå oppgaver, og så må du tegne det opp. Så må du skrive ned de relevante variablene. Gode variabelnavn, indekser der du trenger. Husk enheter, ikke noe tull. Og så få overblikk. Dekomponere den når du trenger det. Og løse det da. Og det er ikke noe du bare, det må du trene på. Det er bare mengdetrening. Mengdetrening, men prøv å gi det lurt. Prøv å tenke underveis hva som er beste strategien. La oss se på det andre eksempelet også, som er det siste i kapittelet. Eksempel 15.12. På en vogn med massen 3,2 kilo er det montert en sammenpresset fjør med fjørkonstant 2,5 kilo newton per meter. Så må vi se. Eksempel 15.12. Jeg har ikke helt forstått oppgaven enda. Massen er lik 3,2 kilogram. Det er fjør med fjørkonstant 2,5 kilo newton per meter. 2500 newton per meter. Vognen er plassert inntil en vegg. Vi starter her da, slik figuren viser. Når fjæret utløses, farer vognen av sted. Så suser den bortover her, og så kolliderer den med en annen vogn. Ok, så jeg kaller M1 da. Det er altså her M2 er lik 1,6 kilogram. Så her får vi en kollisjon. Og da tenker vi en gang, da må vi aksessere bevegelsesmengde. Det går nok ikke uten. Så de kolliderer, men de henger sammen. Så her er superlim da på den her. Så de henger sammen etterpå. Det er en sånn fullstendig inelastisk, eller fullkomment inelastisk kollisjon. Så fortsetter jeg sammen som ett legeme med farta 5 meter i sekunde. Ok. Greit. La meg tegne det opp.
kjørvogn. Det her kaller jeg situasjon 0. Det her kaller jeg situasjon 1. Det er før kollisjonen. Og det her er da situasjon 2. Etter koll. Før koll. Skal vi se. Jeg vil kalle det MA da. Og MB heller. Så her er det A. AB. AB. Massen til den her. Jeg kjenner førkonstanten. Jeg kjenner massen til begge to. Hva må jeg vite? Jo, jeg vet farta her borte. Så jeg har at V2 er lik 5,0 meter per sekund. Så jeg kjenner farta her. V1 kjenner jeg ikke. Da lar jeg VA1 være lik V1. VB1, den er 0. VAB2, det er det jeg kaller V2. Så er det egentlig kun to farter her. Det er farter til A, bortover her, den er 0. Og så er det felles farter der og bortover etter kollisjonen. Så egentlig ville jeg hatt sånne mer rigorøse indekser. Kanskje jeg skal bruke det. Nettopp VA1 og VB1, VAB2 og så videre. Og vi får se. Hva er spørsmålet? Spørsmålet er hvor mye var fjøret sammenpresset. X. Hvor mye var fjøret sammenpresset? Hvor mye energi er det inni her? Jeg har energibevaring derfra til dit. Jeg har ikke energibevaring derfra til dit, men her har jeg bevaring av bevegelsesmengde. Det her er en kollisjon. Her er det en kollisjon. Mellom altså 1 og 2 er det kollisjon. Mellom 0 og 1 så er det energibevaring. Det ser jeg fort. At det er det som er måten jeg skal løse det på. Jeg har to faser her. Det er to ting som skjer. Først gjenger jeg fra den over hit. Så den stender i ro, og så får den fart. Der er energibevaring. Og her er den fart, den er ikke fart. Her er begge fart. Her er det skjedd en kollisjon fra 1 til 2. Da bruker jeg bevaring av bevegelsesmengde. Bevegelsesmengde. Og så er det litt sånn sleip da, for jeg kjenner ikke den her, det er sluttfart jeg får, så jeg er nødt til å gå tilbake igjen. La meg da sette opp bevaring av BEV-mengde mellom 1 og 2. Så P1 er lik P2, ganske enkelt. Det er påstanden. P1, det er da kun masse A ganger VA1 pluss masse B gange 0, VB1 egentlig da. Så det er her, masse ganger fart, skal da være lik masse til felleslegeme, A masse B, gange V, AB. Det blir ikke så vanskelig det her. Den der er 0. Den her er ukjent, og den finner jeg nå veldig fort. Så jeg bare deler ligningen på MA, og finner da at VA1, som er det som jeg har kalt V1 her, som er den ukjente, som er den jeg trenger. Den er da lik MA pluss MB delt på MA. Jeg deler altså på MA her. Gange VAB. Så her er ligningen vi deler. Dette er 0. Og så bare setter jeg inn. MA 3,2 pluss 1,6 kilogram delt på 3,2 kilogram gange VAB 5,0 meter per sekund. Det gir meg 3,2 pluss 1,6 til 4,8.
4,8 delt på 3,2 gange 5, 7,5. 0,0,0,0. Så 7,5, hva er det for noe? Meter per sekund. Nå kjenner jeg farta her. Og da kjenner jeg også energien her. Og da kan jeg finne hvor langt det var presset inn. For nå sier jeg, så det her var liksom det første bevaring av bevegelsesmengde mellom 1 og 2. Nå bruker jeg bevaring av energi mellom 0 og 1. Og da sier jeg E0 er lik E1. Hva er E0? Jo, det er en halv K X i andre, det er førkonstanten X er den som er ute etter, det er hvor langt før jeg var presset inn, pluss en halv M A V A 0 i andre kunne jeg skrive. Den er 0. Og en halv MV, egentlig måtte jeg ta med en halv MV B også, men den er 0. Så den er 0. Det skal du så energien ved start, for både A og B-klossen som den her da, er jo 0 ved start. Så det er kun den potensielle energien i fjøra som teller her. Den skal da være lik den kinetiske energien før kollisjonen. Og det er jo en halv M A V1 i andre, V1A som er kalt, VA1 som er kalt V1. Så ganske enkel matematikk da. Så jeg får en halv KX i andre, er like en halv MA V1 i andre. Og V1 kjenner jeg. Så her kjenner jeg alle sammen, unntatt X-en. Jeg fjerner en halv her, ganger med 2 på høyre og venstre side, så får jeg X i andre, er like deler på K, MA, V1 i andre, det er på K. Og så tar jeg rota av det da. Sånn. Det skal gi meg X. Da blir det 3,2 kilogram gange 7,5 meter per sekund kvadrert. Det var den jeg reknet ut her. Husk at når du kvadrerer i fart, så må du ta en parentes rundt, for du skal kvadrere både tallet og enhetene. Delt da på K, og den skrev jeg om her til newton per meter. Da har den i standard. På standardenheten, 2500 newton per meter kvadratrot. Her var det så mange enheter at jeg ser at jeg må sjekke at det er korrekt. La meg bare regne ut tallet først. Så jeg tenkte da kvadratrot 3,2 gange 7,5 kvadrert, delt på 2500. Det er tallet. Og det vet jeg skal komme ut i meter. Oi. 0,268 meter. Som er rundet av til to gjeldende siffer. 0,27 meter. Som jeg kunne skrive som 27 centimeter hvis jeg ville. Da er det bare å sjekke at det er korrekt. Ja, det er korrekt. Så vil jeg da helt til slutt argumentere for enhetene. Det man alltid sjekker i sånne litt avanserte uttrykk som det her. Bare se at enhetene kommer ut rett. For hvis det ikke kommer ut rett, vel, da kan testen din være feil. At du har regnet feil mens du tester. Eller da at selve formelen din er feil. Så gjør det. Så hva er enheter? De er da kilogram. Her også har jeg meter i andre, sekund i andre, her, meter kvadrert, meter per sekund kvadrert. Det der er over hovedbrøkstreken. Wow. Og så får jeg under, her får jeg newton, nå må jeg vite hva newton er. Det er sånn som man bør kunne, det er kilogram meter per sekund i andre. Kilogram meter per sekund i andre, og så skal du dele på meter, den der. Så du bør kunne at det der er newton. Kilogram meter per sekund i andre. Og det er for så vidt lett, fordi newton er jo det du får når du tar masse gang akselerasjon. Masse kilogram gang akselerasjon. Kilogram meter per sekund i andre. Så deler du på massen. Den massen der. Nei, den meteren der. Og så tar du rota av det. Det er det som til slutt skal bli til meter. La oss se om det skjer. Den kan jeg ta mot den.
den meten där gäng mot den meten där. Den S i andra här gäng mot den S i andra där. Det är lite sån chinky. Det är nämnare på i bägge nämnare. Du kan se det att du gangar upp med S i andra och så. Över och under bröststrecken. Då ser du helt tydligt att den gäng mot den. Den gäng mot den. Och vad sätter jag mig då när röken ger sig? Kun M i andra här. Så jag sätter mig rota av M i andra. Alltså M. Ja. Så det är god träning bara att ge det här. Och det är för du fel så betyder det att formeln är fel eller att du regnar fel. Så han bör alltid ge det här. Speciellt när det är så komplicerat som det här. Men då är jag i box med den uppgaven. Jag fick svaret. Samma var, fjöra var så som inte samma pressa. Och det här är då en typisk uppgave av den typen som är väldigt fin i det där, att den kombinerar energibetraktningar. Det är en mer komplex situation som, där du må ha energibevaring i en del av situationen, så bevegelsesmängdbevaring i en annan. Det är lik en del andra sådana uppgaver där du för exempel hänger en sån sandsäck upp i luften och så skjuter du en kula in och så beveger den sig upp. Og da har du liksom først en kollisjon, etterpå har du noe som bevarer energien, og så må du typisk rekne det tilbake, kanskje, eller du kunne rekne det fremover, samme det. Men ja, da må du kunne det godt nok, hvilke prinsipp du kan bruke. Du må også vite når det er lov, når er det du har en kollisjon, når er det at bevegelsesmengde er bevart. Ja. Så det der var jo da slutten på kapittel 15. Og i kapittel 15 så har oss, hva er det vi har gjort? Vi har tatt Newtons love, spredt det i to dimensjoner, og det har ikke medført noe annet teoretisk egentlig. Og så har ikke noe vektorproblem for å stekomponere, og se på x for seg og y for seg, men også nødt til å velge et godt koordinatsystem. Og det er det på en måte selve bevegelsen i oppgaver som bestemmer. Noen ganger er det litt tilfeldig, sjelden egentlig. Andre ganger er det et koordinatsystem som er 1000 ganger bedre enn det andre, og det du bør velge. Så her står jeg altså også den her sentripetal akselerasjon som så gått gjennom. Så er det da en mengde og da en sentripetal tilsvarer da en sentripetal kraft eller det er sentripetal kraft som gir da masse ganger sentripetal akselerasjon. Så her er det en mengde interessante alle eksamensrelaterte oppgaver. Så jeg eller flere av de her kjører på eksamen. Nå er ikke det som lager eksamen, men det forundrer meg veldig om det ikke skjer. Skråplan, da må du kunne disse tingene, hvordan du dekomponerer, og friksjon og der og der. Og igjen, også når friksjon kommer inn, så er jo det her glidefriksjon, så må du huske det at det er ikke det samme når det er kvilefriksjon, der har jeg den problematikken der. Når noe begynte å skli og sånt, når det er glidefriksjon, hvis oss vet, nei, når det er kvilefriksjon, hvis oss vet at tingen er i ro, da er friksjon, kvilefriksjon akkurat så stor som den trenger å være, for at den er i ro. Så det, den har jeg husket. Fra før, ja, skråplan. Boka bruker P og N, parallell og normal. Jeg bruker X og Y. Snordrag, hatt litt om. Indre og yttre krefter. Ja, også en sånn her trinser der du ser liksom en X-retning og en Y-retning. Og det er på en måte samme retning, så det kjører litt i trøbbel hvis du heller sånn slavisk til X, Y. Så i en sånn oppgave så vil jeg egentlig helst bare forlate X og Y og se på det som samme retning og la figuren tale for seg på en måte, vise hva det snakker om. Ellers blir det så komplekst å få føringer meningsfull. Sirkelbevegelse. Her har vi snakket en del om det. Da er det slike ting som noe svinger i sirkel. Da er det den akselerasjonen innover, sentripetal akselerasjon som gitt ved det uttrykket, V andre del på R. Og det blir da brukt ofte. For eksempel en bil i en sving. Dosert sving så jeg også vidt på. Den er nesten for vanskelig for det kurset her. Men oss så kreften og så at vel, oss kan jo prinsippet for å løse det, selv om det kan bli vanskelig. Kjeglependel. Pendel gjeng rundt som i en kjegle. Altså en kule, et lodd eller noe i en snor som gjeng rundt i en kjegle. Sånn. Den kan oss analysere. Sentrifuger jeg snakker ikke noe om. La meg si et ord om det. Jeg skal ikke lese det her, men det, ja.
centrifuger bruker han jo masse. Og det benytter seg av de prinsippene. Men det som litt gøy her, det her med kunstig tyngdekraft, eller G-kraft. Når du har en eller annen akselerasjon, for eksempel 50 meter per sekund i andre, eller 13 meter per sekund i andre, så er det ofte oppgitt i enheter av G. Og det er praktisk, for da skjønner vi hvor stor en akselerasjon er. For eksempel en kraft på 5G tilsvarer 5 ganger tyngdekraften. Eller en akselerasjon på 5G er det den akselerasjonen som er 5 ganger lille g. Nå husker jeg ikke helt, det er kanskje en jagerflyger kan tåle noe sånt som 5G eller noe sånt før han besvimer. Så det er en slags enhet da, som sannsynligvis ikke kommer til å bruke noe særlig. Men du må vite hva det er, eller det er fint å vite hva det er. Ok, fortsatt i loop. Her er det vertikal loop, når banefarten ikke er konstant. Denne analyserte oss litt mer komplekst enn hva det gjør i boka. I boka tillater jeg seg kun å studere topp- og bunnpunkt, men også så også litt på alle mulige andre punkter. Og så egentlig at det der er oss jo i stand til å løse hvis oss. Hvis oss måtte det for å redde verdensfreden, så har vi klart det. Planpendel, det er jo det samme som loop egentlig, men her introduserte oss da energibevaring for å relatere en fart her til en fart der, for eksempel. Og da er vi egentlig i mål. Så vi snakker oss litt på slutten om det viktige da, å løse sammensatte mekanikkoppgaver. Det er tren på det. Tren. Masse. Der er det mengdetrening. Men ikke dårlig trening, du må trene godt. På hver oppgave du løser, så må du tenke det gjennom så godt du kan, og spørre andre om det her er en god måte. Ja, bruk de prinsippene som er her. Yes, dette var det. Kapittel 15, da er det kun kapittel 16 i.